Men Morten, jeg har vært med i Nytt på Nytt, og det var egentlig veldig fascinerende. Jeg var ung og lovende i en crowd med voksne, for å si det sånn. Så de klippet ut noe, og jeg tok med det her i dag. Se på dette. Men jeg synes Putin er liksom sånn... Han er dritkjedelig, men altså, han er litt sånn Russian daddy. Ja, men bli med på det her. Jeg bare synes han er sånn, du vet liksom, enten så... Du vet, ja, men på blikket hans, du vet liksom ikke om han har lyst til å skyte deg eller spise rasshølet ditt. Det er enten... Pleier du å se på Nytt på Nytt? Ja, det... Det er den X-ray for... Ja, men jeg tror ikke vi... Altså, sånn, en slutten på en setning på det... Tror jeg aldri jeg har blitt sagt på den måten før. Jeg orker ikke at voksen-TV er så kjedelig at det klipper ut dette! Dette var det gøyeste! Bete! Jeg blir så forbannet. Jeg satt og så på deg på lørdag, så var det litt samme effekt som jeg så... De hadde klippet ut. Du fikk noen små stikk her og der. Ja, ja, ja. Her spiser rasshørt av Putin. Herre Norge hadde ledd. Ja, men det er det jeg også tenker, men så hadde de sikkert fått 70 000 klagemail av Ragna og Randi oppe i Nordland, som bare sånn, hva skjer dette her? Jeg kjenner noen som har blitt utsatt for Putin, så hvorfor skal han spøke med rasshørt? Ja, nettopp, ikke sant? Det går i. Så jeg skjønner jo det, det er ikke det. Jeg bare merket at det var vanskeligere enn det jeg trodde, for å si det sånn, da, for skal jeg være helt ærlig, så jeg har veldig lyst til å komme tilbake igjen og prøve på nytt, men det er bare, jeg skjønte ikke så mye av hva de snakket om egentlig, altså. Nei, men jeg var jo der jeg også. Alt jeg sa som jeg følte var gøy når publikum lå, ble klippet rett ut. Ja, og det var jo med eget. Vi har jo en samme lærer sikkert. Du har sikkert fått noen vitsopplæring av Martin Jøndal, du og Poppy. Ja, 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 ja. Og han er jo god, men han er tydeligvis for drøy for Nytt på Nytt. Absolutt. Men dette her synes jeg var gøy. Vegard, du er en komisk legende, og jeg klikker over at dette ikke var på NRK. Men gratulerer med dagen med at du var der. Jeg kvets.